Som vi sa til dere I går, vi har opprettet en offisiell søk 200 mikroøkonomigruppe. Bli gjerne med på den, slik at vi prøver å forholde oss til bare en gruppe, for det bedre å være samlet på en plass. Så bli gjerne med der. Det bare å søke på søk 200 I søkefeltet på Facebook, så kommer vi dit nå. I går så såg vi på tvillingsetningene. Vi såg på total oppsplitting, og vi så på den spesielle og den generelle addisjonssetningen. På slutten av timen I dag skal jeg skrive opp alle setningene på ett brett, og da får vi en litt bedre oversikt. Men før det så var det her så teoretisk at vi skal nå ta et eksempel, og vi skal ta det eksempelet som på side 81, og hvis alle slår opp på side 81 I kompendiet, så ser vi på eksempel 4, som dreier seg om total sannsynlighet, tvillingsetningene og logistikk. Og der står det følgende. Skal vi se, tar det litt større her. En del ansatte ved Vestbase I Kristiansund tar bussen på jobben. En av disse, Ole Hansen, tar bussrute nummer 1, men må skifte til rute 2 underveis. Sannsynligheten for at det ingen ledige plasser på rute 1 0,6, og tilsvarende for rute 2 0,7. Sannsynligheten for at det ledige plasser på begge rutene 0,2. Og utifra det her så skal vi svare på tre spørsmål. Og dette her da bussen I Kristiansund. Og her ser vi Kristiansund og Vestbase. Det ligger her, tror jeg. Og da skal vi svare på følgende tre spørsmål. Legg merke til en ting. Den oppgaven her, den vil jeg påstå har et liten høyere vanskelighetsgrad enn det vi før vant til. Og grunnen til det at her har jeg bare oppgitt tekst. Jeg har bare oppgitt teksten, og etter at jeg har oppgitt teksten, så har jeg bare spurt spørsmål også bare på tekst. Så det første vi nødt til å gjøre I en oppgave her, det å konvertere tekst til statistikk. Og det kanskje et steg som minner om det som kan kalles matematisk modellering, som en veldig viktig egenskap som jeg har lyst til at dere skal vite om, og til en viss grad også kunne. For det sånn virkelighetens verden ofte at du får et problem, og du må beskrive problemet selv, og da det ofte med ord. Og da, gitt den matte- og statistikkunnskapen vi har, hvordan konverterer vi den teksten her, og den teksten I oppgaven, til statistikk? Slik at det skal vi faktisk gjøre nå, sammen. Og da slår vi opp på side 82. Og da har jeg ville sagt det at det første vi må gjøre å definere oss begivenheter. Vi må definere oss begivenheter, og vi må definere oss hensiktsmessige sådanne. Det her dreier seg om, det en person, Ole Hansen, som skal på jobb, og spørsmålet det ledige seter eller ikke? Det ledige seter på bussen, eller det ikke ledige seter, og det to ruter? Derfor så må vi nå av egen kraft, og sånn har vi ikke gjort før, for da det hjulpet dere som regel. Av egen kraft sier det at nå definerer vi oss begivenheten. Vi bestemmer oss for å definere begivenhetene L1 ledig plasser på bussen I rute 1 ledig rute 1 nå skal vi bare kort versjon på tavla da og da mener ledig plass på bussen som kalles rute 1.
tilsvarende L2. Kaller jeg da at det er ledig plass i bussen på rute nummer 2. Og som vi har sagt til dere før, vi behøver ikke kalle disse her A og B, men det kunne vi ha gjort. Vi kunne kalt den her for A og den her for B. Og det er den A-B-notasjonen vi som regel har brukt både når vi presenterer totalsetninger, tvillingsetninger og addisjonssetninger. Og det er A, B og kanskje C. Men det å finne hensiktsmessig notasjon som beskriver problemet, er ekstremt viktig. Og hvorfor tror du jeg har kalt den her for L og ikke A? Hvorfor har jeg kalt den L? Ja, jeg så det på leppene til dere, at det var, jo, fordi at det er ledig. Og så er det subscript 1, jo, fordi det er rute 1. Så begge to er et spørsmål om ledighet eller ikke, men det er rute 1 og rute 2. Dette er et viktig steg. Jeg kunne kalt det A og B, men det har ikke sagt noe så mye. L, da skjønner jeg med en gang at det snakker om ledighet eller ikke. Og så må jeg ha en notasjon til. Ja, man har brukt i subscoren, eller subscripten her nede, en liten ener og en liten toer for rute 1 og 2. Neste steg. Etter at vi har definert opp de hensiktsmessige begivenhetene med den hensiktsmessige notasjonen, så består neste oppgave i å konvertere teksten til matte. Og som sagt, det her er et godt lite steg og en god liten introduksjon til det jeg vil ha kalt matematisk modellering. Så la oss gjøre det. Vi har fått tre opplysninger. Vi har fått tre opplysninger, og den ene opplysningen var sannsynligheten for at det er ingen ledige seter på rute 1 er 60%. Men det betyr jo at en, som er informasjon 1, sannsynlighet for at det er ingen ledige seter, altså ledig not, er 0,6. Så tar vi neste. 2. Den andre informasjonen som ligger skvisa inn mellom tekstene er følgende. At det er ingen ledige sitteplasser på rute 2, altså P står jo for probability, det engelske ordet probability. Så vi kan bare hva det her betyr, altså tolkningen av det, egentlig bare å starte der og så lese bortover. Sannsynligheten for at det er ledig i toeren, not, er 70%. Og til slutt, den tredje og siste informasjonen som lå gjemt i teksten var ledige plasser på begge rutene. Altså at det faktisk er sannsynlighet for ledig 1 og ledig 2 eller ikke bare 20%. Så nå har vi gjort et kjempestort steg. Dette kunne faktisk vært en egen god oppgave. Dette kunne vært en helt frittstående oppgave, bare gjøre det her, og det her vil faktisk gi ganske mye poeng for. Så nå kan vi begynne å gjøre løsning på oppgave A. For da var spørsmålet, hvis vi finner oppgave A da, kan vi se oppover her.
Hva sannsynligheten I oppgave A for at Ole Hansen blir ledig på minst en av bussene? Ok. Det står bare tekst der, så vi får ikke oppgitt engang hva slags P vi skal finne. Så vi må finne selv hva minst en av bussene betyr matematisk. Og det også ganske vanskelig. Ja, minst en av bussene, det betyr jo at det ledig på eneren eller toeren. Det det betyr minst en. Så det her minst en av bussene, det betyr jo at det ledig på rute 1 eller rute 2. Altså, vi skal finne sannsynligheten at det ledig I 1 eller ledig I 2-eren. Dette var og. Det var oppgitt. Vi kjenner de notta sannsynlighetene, de såkalt negerte sannsynlighetene, og vi kjenner også og sannsynlighetene. Vi kjenner og, de spør etter eller. Hvilken læresetning av navn vi har lært så langt kan være hensiktsmessig å bruke da, når vi kjenner og vi skal finne eller. Hvilken setning? Generelle addisjonssetninger, det helt riktig. Generelle addisjonssetninger, det den setningen som gir sammenhengen mellom og eller. Det helt rett. Så la oss skrive det ned. Generell addsetning. Så da skal jeg slå opp for dere den generelle addisjonssetningen. Det skal dere få slippe å gjøre. Denne her. Men her det A og B, så spørsmålet hva blir det da I vårt tilfelle? Skal vi se på den første. Venstre sida jo bare P av A eller B. Men vår A og B jo ledig 1 og ledig 2. Ledig 1 eller ledig 2 lik sannsynligheten for de individuelle. P av ledig 1 og P av ledig 2 minus og sannsynligheten. Altså P av ledig 1 og ledig 2. Så den generelle addisjonssetningen gir sammenhengen mellom og eller. Og det her jo den vi skal finne. Skal vi se, det den vi skal finne, ja. Skal finne. Og den her den jo oppgitt, for den var jo bare 0,2. Ågen var jo oppgitt, for det her og. Men den der da? Den 0,4, ja. Men hva gjorde at du fant at den her var 0,4 sammen på strak arm? Det rett. Det helt rett. Men hvordan fant du ut det? Yes. Det riktig. Det han sier helt rett. Ikke jo 0,6. Ja, men da må den uten not bli 0,4. For enten så det et ledig sete, eller så det ikke. Det 100% sikkert. Og hvilken setning det du egentlig bruker da? Behind the lines, altså behind the scenes. Det helt riktig. Men hvilken læresetning det vi bruker? Komplementsetninga. Det rett. Så hvis vi skriver at den her karen her da, den lik 1 minus 0,6, som lik 0,4. Og så skal vi prøve å gjøre
Kanskje det var ikke så bra skrevet at den skriver under sånn. 0,4. Og så tar vi en karen her. Hva blir den da? Jeg så tar det på strak arm. 0,3, ja. For det at 0,3, sånn som du sier, det samme som 1 minus 0,7. Som 0,3. Right? Og så setter vi den der. Er lik, så det samme som 0,4 pluss 0,3 minus 0,2. Og det blir 0,4 pluss 0,3 er 0,7. Minus 2 er 0,5. To strek foran og to strek bak. Med andre ord, det vi har funnet ut, det er, og det vi kan ofte spørre, det er ofte like å avslutte eller starte oppgaven med, er, greit, nå har vi funnet svaret, det er 50%, eller sagt på en annen måte 0,5. Tolk svaret. Hva betyr dette? Og da er det en standardmåte å angripe sånn tolk svaret og sammenheng i slike oppgaver på, nemlig, vi bare starter på venstre siden og leser oss bortover. Og husker på det faktum at P står for probability, som det engelske ordet for sannsynlighet. Så det vi har funnet ut er sannsynligheten for at det er ledig sete i bussen på rute nummer 1, eller ledig sete på bussen nummer 2, er 50%. En gang til. Sannsynligheten for et ledig sete i bussen på rute nummer 1 eller ledig sete på bussen nummer 2 er 50%. Med andre ord, jeg bare starter her og leser bortover. Ja. Du er usikker på hvor den kommer fra? Nei, jeg tror det kommer fra, men jeg skjønner ikke hvorfor. Hvorfor er det minus der? Ja, hvorfor du tar, for det jo sannsynlig for at det leder på begge bussene. Ja. Hvorfor tar du minus på pluss? Jo, det er for det at vi må ha, det en spør om da, det er hvorfor vi har minus og ikke pluss. Det var det slik oppfattet i spørsmålet. Hvorfor har vi minus der og ikke pluss? Ja. Det lurer han på. Jo, det er for det at den generelle addisjonssetningen sier det at vi må trekke fra en av overlappen for å ikke gjøre dobbelttelling. For inni dette to sannsynlighetene her, så ligger det innebygd en dobbelttelling. For hvis vi hadde noe, hvis vi kladder litt på siden her, hvis vi tenker sånn, og så har vi her og her, og så har vi ledig 1 og ledig 2. Og disse her, de overlapper. Og for å slippe, og når de overlapper, da er det to som er oppå hverandre, sånn som dette, og da er det dobbelt. Og da ligger det en dobbelttelling innebygd her. Og, og da må vi trekke fra en av dobbelttellingene. Vi kan ikke legge til en dobbelttelling, for da får vi jo trippeltelling. Og derfor så må vi trekke fra en, om du vil, en stykk kan vi skrive her, av dobbelttellingene. Så grunnen til at det er minus her og ikke pluss, er henviser tilbake til teorien for utledninger, eller beviset for den generelle addisjonssetningen. Og argumentet var det her, at vi må unngå dobbelttelling. Det er greit. Så tar vi neste. Går vi på side 84 i kompendiet. Og neste spørsmål, det var hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige sitterplasser på rute 1, men ikke rute 2? Med andre ord, hvordan skal vi konvertere den her
skal finne. Og da det vi skal finne da, altså... Må jeg ta bare å viske litt her. Sannsynlighet for at det ledig på rute 1, men ikke rute 2. Det blir, vi kan starte da med å bare si det første først. Ledig 1 og ikke ledig i toeren. Ledig 2, not. Så legg merke til en ting. Den streken der bare på L2. Det to helt forskjellige ting om streken hadde vært over hele dyret, så det en helt annen ting. Så vi må skille mellom om streken på en individuell begivenhet, i dette tilfellet L2, eller det over hele greia. Det to forskjellige ting. Om vi nådde hele greia, eller bare deler av det. Det må vi skille mellom. Ok, den skal vi finne. L1 og L2 nått. Og da standardprosedyre, hvilken setning? Hvilken setning skal vi bruke? Vi kan bare repetere raskt. Hvilke setninger har vi lært om så langt? 3-4 setninger har vi i hvert fall lært om. Nummer 1 addisjonssetningen, ja, og addisjonssetningen har to versjoner, nemlig generell og spesiell. Så det 1A og 1B om vi vil. Det greit. Ferdig med 1. Setning nummer 2. Hvilke andre setninger har vi lært om så langt? Komplement, ja. Komplementsetningen, den relativt enkelt, for det var not eller ikke, eller ikke 1. Så det nummer 2. Setning nummer 3. Tvillingssetninga, det riktig, og den skal vi se litt på etterpå, tvilling, og der var det to da. Der var det to setninger som vi holder i, siden det tvillinga. Og den siste setninga som vi har lært om? Totalsannsynlighet. Bra. Da har vi hele foreløpige verdensbildet. Så hvis vi tar og kikker litt rundt da, tvillingssetninga ble sagt. La oss se om vi finner den. Kan vi bla litt rann. På side 80 har vi tvillingssetninga. Skal vi se bare litt på den. Ja, kan vi bruke den der? For vi ser her da, at det vi må finne her en som bare har strek på en ene. Og tvillingssetninga har noen strek på en ene. Stemmer ikke det? Kan vi bruke noe av disse her? Hvis vi ser på den første. Den første har strek der, og strek der, så har strek på begge. Så det var ikke helt. Ok, det var ikke helt. Og så ser vi neste. Den neste har også strek på begge, så det var ikke helt det. Det går faktisk an å bruke tvillingssetninger, men det litt komplisert. Så selv om vi nå konkluderer med at ok, vi bruker ikke tvillingssetninger, så går det faktisk an å bruke det, men det blir mye lengre vei. La oss se på et annet alternativ. Total sannsynlighet. Den ser sånn ut. Den har strek, ser vi, bare på den ene der. Så den en kanskje god kandidat. Så la oss bare prøve, siden den en god kandidat. Vi litt usikre enda, men la oss bare prøve. Og da ser vi at, skriver vi opp bare, total sannsynlighet. Total sannsynlighet. Og så ser vi at vår A da, jo vår A det jo liksom L1 da. Så bare prøver vi. Da blir det P av L1 lik ifølge total. A og B med notten på den ene, L1 og L2 med notten på den, pluss A og B uten noe som helst not. Ledig 1 og ledig 2.
Ja, men det var jo den vi skulle finne. Så total sannsynlighetssetninga ser ut til å være et godt valg i dette tilfellet. Men kjenner vi den da? Ja, for den var jo faktisk oppgitt. Den var faktisk oppgitt den der som var 0,2. Så det er jo bra. 0,2. Kjenner vi LN da? Ja, kjenner jeg LN not? Og da blir LN uten not blir... Og den 0,6, så blir det her 0,4, ja. Så det her er 1 minus 0,6 er lik 0,4. Da har vi målet. Det er bare å løse med hensyn på den der alene, og så får vi. P av ledig 1 og ledig 2 not er lik. Det vi gjør da, vi har 0,4. Og så trekker vi den over, og får 0,2. Og det blir 0,2. Ferdig. Er noen som har lyst til å rekke opp hånden og fortelle meg hva det her betyr i praksis? Vi skal tolke dette her. P-a på bam, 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 bam. Hva det betyr? Vi skal ha en setning bare med ord. Ja, det var helt rett det også, men jeg har lyst til å si det så andre hører det, og også dem på videoen hører det. Men det er vel jo det er 20% sannsynlighet for, pam, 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 pam. Det er riktig. Men hvis vi har en enkel regel, så kan vi bare begynne sånn som setninga. Du starter der. Sannsynligheten for at det er ledig i plass på rute 1, men og ikke i 2. Kan gjerne si det sånn, og ikke i 2, for dette er jo og, er 20%. Hvis vi skal skrive litt godt norsk da. Altså hvis du spør en person, så sier du ikke hva det er ledig på buss nummer 1 og ikke i 2. Som regel så skriver du ikke det, og hvis vi skal være litt mer elegant norsk, så sier vi heller hva er sannsynligheten for at det er ledig i 1, men ikke i 2. Det er bare uvesentlig bagateller. Men det som faktisk går an, det er jo bare å strikt lese opp hva det her betyr på norsk. Sannsynligheten leder 1 og ikke i 2. Det er faktisk det riktige svaret. Og så kan du justere litt på språket etterpå. Men det er helt rett. Neste. Det var altså leder på en ene, men ikke en andre. Men nå skal det leder på begge. Hva er sannsynligheten for at det leder på begge? Ok. La oss se om vi finner ut det. Skal vi se om jeg har skrevet ned oppgaver rett? Har jeg gjort det? Nei, jeg tror jeg har skrevet feil. Så la oss finne ut. La oss rydde opp i det først. Og her var vel oppgaven at det verken er ledig, ja, som det står her. At det verken er ledig på 1 og 2. Så hvis vi gjør sånn da, verken eller blir det da. Ikke sant? Hvis jeg skriver på norsk, så er det verken ledig på 1 eller 2. Altså ingen av dem er ledig. Men det betyr jo, hvis vi skal ta og, vi må viske ut litt her. Skal vi se, nå forsvinner litt, det må det bare gjøre. Vi skal finne verken eller, og det første vi gjør er å konvertere det over til norsk. Ja, jeg tror vi tar den her, så får jeg enda litt mer plass. Ok, og det første vi finner da er på C. Skal finne
Det sannsynligheten for ledig en natt og samtidig ledig to natt. Altså at det ikke ledig på noen av bussrutene. Og det her kan folk bli lett bli fint av. Ja, men det står jo eller her. Ja, men vi må se at det har noe med verken å gjøre, verken eller. Så det her kan vi se på at det opptatt i en og opptatt i to. For ledig natt, det jo som så opptatt. Right? Så vi kunne ha sagt det her som sannsynlighet for at det opptatt i en og opptatt i to. Det jo selvfølgelig det samme som at sannsynlighet for at det verken ledig i en eller to. Så vi ser vi kan formulere spørsmålet på flere måter. Ok. Og her er det nothing på begge to, og som sagt, det noe annet enn dette greia her. P av ledig 1 og ledig 2, not. Det noe annet. Vi må skille mellom når streken står over hele dyret, og når det ikke gjør det. Men la oss holde oss til saken. Hvilken setning skal vi bruke nå, når det står not over begge to? Gi meg et forslag, lov og blad i kompendiet, gi meg et forslag om hva vi skal, hvilken setning vi skal bruke, og hensiktsmessig å bruke i den sammenhengen her. Forslag? Har jeg gjort feil enda en gang? Hva du mener feil her? Opptatt. Nei, det skal ikke, for det et bra poeng. Du ser, det et bra poeng. Det er riktig som det står. Men det et bra poeng det du sier, for det skal være en eller to. Det ser ut som det her er eller. Hvorfor det da og? Jo, for dette her er verken ledig i en eller to. Det her betyr jo, hvis vi skal bare glemme statistikk for et øyeblikk, det her betyr jo at det opptatt på begge to. At det opptatt i eneren og opptatt i toeren. Det betyr at det ledig verken ledig i rute 1 eller rute 2. Altså begge opptatt. Men at begge opptatt, det betyr jo at det opptatt i 1 og opptatt i 2. Og det et bra poeng. Her det mange som har blitt fint da. Så hvis jeg lager eksamensoppgave til det her, verken eller oppgave. Ja, men det er jo eller. Ja, men da er det eller da. Det ikke det. Det har vært en liten felle. Greit, neste spørsmål. Hvilken setning skal vi bruke? Tvillingssetninga. Tvillingssetninga blir foreslått. Ok, la oss se på tvilling. Da ser vi litt på tvillingen. Og her er tvillingssetninga. Ok. Hvordan av disse to tvillingssetningene vil du bruke? Den øverste, for der er det not på en første, og not på en andre, og mellom. Så tvillingssetninga. Tvilling. Den sier da at, bare skriver jeg av det her rått og brutalt i. P av A, hva det blir da? Hva er A med oss? L1. L1 not. Og L2 not er like følge tvillingssetninga 1 minus eller P av ledig 1 eller ledig 2. Hva kjenner vi den der da? Ja, vi skal ut som ikke har da, det var litt dumt, men kjenner vi eller? Og den var 0,5, ja. Ja, men da blir det her 0,5 da. Så for en gitt tilfellig valgt dag når Ole Hansen skal på jobb på Vestbase i Kristiansund, og han skal bytte fra buss, så er det 50% sannsynlighet for at den får opptatt på begge rutene.
Ta og slå opp på side 86 alle sammen, for der det et blankt ark. Og der skriver vi en oppsummering over det vi har lært i kapittel 2. Oversikt. Kapittel 2. Så la oss gjøre det. Og det her står ikke sånn eksplisitt i forlesningsnotatene, så dere kan gjerne skrive det her i Så det jeg gjør da, da gjør jeg det enkelt. Jeg bare går til innholdsfortegnelsen. Og så ser jeg hva som dere syns fortjener bli med. Hva syns dere fortjener bli med på en sånn oversikt? Skal vi bare ta for oss setningene? Eller skal vi også ta med liksom de viktige egenskapene til sannsynlighet? La oss kanskje ta med det her med utfallsrom, det dropper vi. For det var liksom hele omega. Litt vanskelig å ta med det på en oversikt. Sannsynligheter, det definerte vi der. Husker dere at det var en sammenheng mellom sannsynligheter og relativ frekvens? Hvis vi gjør 10, myntkast, og så gjør vi 10 myntkast, og så får vi for eksempel 4 kroner, og da 6 mynt. Hvorfor? Og det betyr at det å få mynt da, altså den relative frekvensen for å få mynt, jo da 0,4. Det 0,4 hvis vi får 4 utfall der av 10 forsøk. Så hvorfor blir ikke det 0,5? Det skal jo bli 50-50 når du tar myntkast. Så hvorfor i all verden er det sånn at hvis du tar 10 kast, hvorfor blir det ikke da 5 av den ene og 5 av den andre? Hvorfor blir det 6,4 og ikke 5,5? Nei, det er ikke fordi den kan ha en mulighet for å lande stående. La oss si at de har kortet mitt her da. Om det lander den veien eller den veien. Og så la oss anta da at det er veldig liten sannsynlighet for at det blir landet stående. La oss se på det som null. Så enten så er det opp eller ned. Så gjør jeg 10 kast. 4 ned. 6 opp. Hvorfor er det ikke 5,5? Hvorfor er det 6,4? Hvorfor er det ikke 5,5? Fordi du skal ha tvil om at sannsynligheten er 50-50, det er vi enige om. Og det er ikke noe trick question. Det er 50-50, det er brennsikkert. Så hvorfor blir, hvis de gjør 10 forsøk, hvorfor blir det 6-4 og ikke 5-5? Jeg har ikke hatt nok forsøk, nei. Jeg har ikke hatt nok forsøk, nei. Ok, så hvis de har gjort 100 forsøk da, og la oss si at jeg da har fått 48-52, så er det at da begynner vi å nærme oss 50-50, Det er nærmere i hvert fall enn jeg sa. Og hva er sannsynlighet? Hva er sannsynlighet? Sannsynlighet er, det er det vi får, den relative frekvensen vi får, når vi tar uendelig mange forsøk. For det 10 forsøk er ikke nok, 100 er heller ikke nok, og dessverre heller ikke 1000. Men jo flere forsøk vi gjør, jo nærmere kommer vi det teoretiske 50-50. Så vi må gjøre uendelig mange forsøk, da får vi 50-50. Det er det jeg kommer nærmere og nærmere. 2.
definert som mengdelære. Det greit. Og så har jeg lyst til at vi skal huske på en ting til. Og det overlapp. Så to begivenheter kan overlappe, eller de kan ikke overlappe. Det at de ikke overlapper, altså det at de er separert, det har vi introdusert et hipt ord på. Er dere som husker det ordet? Disjunkt. Ok, hvor mange setninger har vi lært om i kapitlet her? Vi har lært om 1, 2, 3, 4 setninger. Så hvis vi kaller det for punkt 4 da, sånn. 4 læresetninger, og skriver bare setninger i dag. Setninger, da mener vi læresetninger, eller teorem som det heter. Og den første setningen vi lærte om var hva for noe? Aller første læresetning vi lærte om i kapittel 2, det var... Er dere som husker det? Addisjon. Addsetning. Men den vil jeg dele opp i to. Det første var spesielle først, og deretter generelle. Så kommer spørsmålet. Jeg håper at mange av dere husker på, men jeg ikke sikker på at alle gjør det. Når gjelder denne? Altid. Bra. Gjelder alltid. Det helt rett. Neste. Når gjelder denne? Det var noe som var oppfylt for at denne skal gjelde. Hva måtte være oppfylt her? Den gjelder ikke alltid, skjønner du. Disjunkt, ja. Og hva skal være disjunkt? Sannsynligheten eller begivenhetene? Begivenhetene, ja. Altså, disjunkt. Da og bare da gjelder. Så det her betyr jo at denne setningen her er en test på om vi har overlapp eller ikke. Husker dere at vi hadde øving 1, siste oppgave i øving 1? For å teste om vi har overlapp eller ikke, så kan vi bruke den her. Eller den her, det er forskjellige måter å løse det på. Men det her er setningen for disjunkt-test. Da kan vi skrive, pil kan brukes for å teste overlapp.
kan brukes for å teste overlapp. Eller disjunkthet eller ikke. Det kan vi blant annet bruke addisjonssetninga til. Neste setning. Komplement. Jeg har lyst til å skrive den på en annen måte enn før. Komplementsetninga. P av noe not eller noe er like 1. Og noe kan være whatever. Det behøver ikke være P av A not pluss P av A. Det behøver ikke være. Det kan være noe kjempekomplisert under her. Noe kjempekomplisert kan være under her. Men da må det samme kompliserte stå her. Se. Er dere som husker på neste setning total sannsynlighet i hodet? Skal vi se om vi greier det i hodet? P av A. Da gjorde vi den oppsplittingen, ikke sant? Vi tror det var sånn. P av A og B not pluss P av A og B. Nå ser jeg for meg. Ser jeg for meg Venn-diagrammet? Har jeg skrevet opp det rett? Nå tar jeg bare på husken, og så ser jeg for meg Venn-diagrammet. Jeg tar riktig. Det er riktig, ja. Hvis vi slår opp noe på total sannsynlighet. Ja, du ser det stemmer her. Ja, det stemte. For at det jeg så for meg, skal jeg vise dere hva jeg så for meg. Her har jeg lyst til å skrive følgende. Det er at en sånn ting er lik den karen her. Pluss. Sånn. Jeg måtte bare skrive sånn for her stopper kameraet, skjønner jeg. Du kan splitte opp, for jeg gjorde oppsplitting her. At vi tok vekk litt den halvmånen der, eller hva det er. Og så flytter vi den ut. For dette er jo overlappen mellom A og B. Og dette er A og B not. Oppgave D skriver bare tvilling. Da kan dere skrive ned forretningene hvis du vil, men de skriver bare tvillingen til videre, for de har litt dårlig plass. Så punkt 4, det er 4 setninger, A, B, C, D. Og siste D er tvilling. Det var kapittel 2. Neste time så begynner vi på kapittel 3. Da tar vi pause.